Jeg sto med brudekjølen hengende i rommet mitt, invitasjonene allerede sendt til 200 gjester, kirken reservert og festlokalet dekorert, da jeg fant en skoeske gjemt i bunnen av skapet hans som fullstendig ødele alt jeg trodde om mannen jeg skulle gifte meg med. Det som var inne i denne esken var ikke bare et svik, det var noe så forstyrrende at det fikk meg til å stille spørsmål ved om jeg virkelig kjente personen jeg hadde delt de siste 5 årene av livet mitt med. Kansellerte bryllupet en uke før fordi jeg oppdaget dette om min forlovede. Mitt navn er Emma, jeg er 33 og bor i Oslo. Jeg møtte Henrik på en sommerfest i 2019, like etter at jeg hadde fullført min mastergrad i arkitektur. Han var alt jeg alltid hadde drømt om, høy, dype blå øyne, et smile som lyste opp et hvert rom og en vennlighet som virket for ekte til å være sann. Han jobbet som bygningsingeniør i et respektert firma og hadde et nært forhold til familien sin. Foreldrene hans tok imot meg fra første øyeblikk, og hans 2 søstre ble mine beste venner. I 5 år bygde vi et liv sammen. Vi kjøpte en vakker leilighet på Grünerløkka, adopterte en katt som heter Olaf, reiste rundt i hele Skandinavia og planla hver eneste detalj av vår fremtid. Henrik var oppmerksom, kom med kaffe på sengen om lørdagdagene, husket alle viktige datoer og støttet alltid karrieren min. Da han flydde til meg på toppen av Preikestolen, med fjorden som strakte seg under oss, hadde jeg ikke et sekunds tvil. Dette var min for alltid. Bryllupsforberedelsene var intense, men magiske. Vi valgte hver detalj med omhu, blomstene skulle være hvite og rosa peonis, seremonien skulle skje i kirken hvor foreldrene hans giftet seg, og festen skulle være på et historisk slott i utkanten av Oslo. Vi brukte alle sparepengene våre og fikk økonomisk hjelp fra familiene våre. Min mor gråt av følelser hver gang vi snakket om den store dagen. Min far, alltid reservert, innrømmet at Henrik var svigersønnen han alltid hadde ønsket seg. En uke før bryllupet var jeg i ferd med å ferdigstille de siste detaljene. Henrik hadde reist til Bergen for å løse noen presserende arbeidsanliggender og ville komme tilbake bare 2 dager før seremonien. Jeg var alene i leiligheten og prøvde å organisere koffertene til bryllupsrussen på Lofoten, da jeg oppdaget at jeg hadde glemt mobilladeren min på rommet hans. Henrik og jeg hadde separate rom midlertidig fordi han insisterte på at han ikke ville se meg i brudekjole før bryllupet, så jeg hadde sovet i gjesterommet i noen uker. Jeg gikk inn på rommet hans på jakt etter laderen og endte opp med å støte på en haug med bokser han hadde plassert i skapet. En av dem falt og åpnet seg og spredte fotografier over gulvet. Først trodde jeg det var gamle familiebilder, kanskje noe han ville vise på bryllupet. Men da jeg begynte å samle bildene fra gulvet, stoppet hjertet mitt rett og slett. Det var fotografier av kvinner. Dusinvis av dem. Men det var ikke normale bilder. Det var bilder tydeligvis tatt uten deres viten. Kvinner på T-byen, på gaten, i supermarkedet, på treningssenteret. Noen var bakfra, andre i profil. Mange hadde treningsklær på eller tettere klær. Bildene hadde rare vinkler, som om de hadde blitt tatt raskt og i skjul. Pusten min satte seg fast i halsen og hendene mine begynte å skjelve voldsomt. Jeg satte meg på gulvet, omgitt av disse bildene, og prøvde å prosessere det jeg så. Kunne det være mulig at Henrik, min snille og kjærlige Henrik, var ansvarlig for dette? Kanskje det var gamle bilder fra før han møtte meg? Kanskje det var en logisk forklaring? Men dypt inne i hjertet mitt visste jeg at noe var dypt galt. Jeg begynte å undersøke bildene nærmere med hendene skjelvende så mye at jeg knapt kunne holde dem. Noen hadde datoer trykt på baksiden. De nyeste var fra 3 uker siden. 3 uker. Vi var midt i de siste bryllupsforberedelsene, og han gjorde dette. Jeg følte gallet stige i halsen og løp til badet hvor jeg kastet opp alt jeg hadde spist den dagen. Etter å ha kommet meg litt til hektene igjen, gikk jeg tilbake til rommet og bestemte meg for å undersøke mer. Jeg åpnet andre bokser i skapet. Det var 3 bokser totalt, alle fulle av lignende fotografier.
Hundrevis av bilder av kvinner som tydeligvis ikke visste at de ble fotografert. Noen bilder var eldre, nedbrutt av tiden, noe som tydet på at dette ikke var en nylig oppførsel. Henrik hadde gjort dette i årevis, kanskje tiår. Men det verste gjensto. I bunnen av den siste boksen fant jeg en svart notatbøk. Jeg åpnet med skjelvende hender og fant notater. Han hadde beskrevet noen av kvinnene på bildene. Hvor han så dem, hva de hadde på seg, hvor de dro. Han hadde klassifisert noen med stjerner, som om de var favorittene hans. Det var adresser notert. Herregud, han hadde fulgt etter noen av disse kvinnene helt hjem. Jeg følte rommet snurre rundt meg. Tårer begynte å renne nedover ansiktet mitt uten kontroll. Hvem var denne mannen? Hvordan kunne jeg dele livet mitt, sengen min, mine mest intime drømmer med noen som var i stand til dette? Jeg følte meg skitten, forrådt, men fremfor alt følte jeg meg som en komplett idiot. Hvordan la jeg merke til ingenting? Hvordan kunne alle tegnene unnslippe meg? Jeg tok telefonen min for å ringe Henrik, men stoppet. Hva skulle jeg si? Hvordan konfrontere ham om dette over telefon? Jeg trengte å tenke, jeg trengte hjelp. Jeg ringte min beste venninne, Ingrid, som var advokat. Med brukket stemme fortalte jeg alt jeg hadde funnet. Hun var stille i et langt øyeblikk før hun sa at hun kom til hjemmet mitt umiddelbart, og at jeg ikke skulle røre noe mer før hun kom. Ingrid kom 40 minutter senere med kjæresten sin, Thomas, som var politimann. Da jeg viste dem boksene, så jeg redselen i begges ansikter. Thomas sa umiddelbart at dette var kriminelt, at å fotografere folk uten samtykke på den måten, spesielt med seksuell konnotasjon, var trakassering og krenkelse av personvernet. Ingrid holdt hånden min mens Thomas fotograferte alt som bevis og sa at vi måtte anmelde saken. Den natten fikk jeg ikke sove. Jeg lå i gjesterommet og stirret på taket, gjennomlevde hvert øyeblikk av de siste 5 årene, på jakt etter hint jeg burde ha sett. Jeg husker ganger da Henrik insisterte på å gå til treningssenteret alene, og sa at det var hans private tid. Jeg husker hvordan han alltid hadde mobilen i hånden når vi var offentlig, alltid sa til meg at han sjekket jobb-e-poster. Jeg husker en gang da en kvinne konfronterte ham i supermarkedet, sa at hun hadde sett ham ta bilder av henne, og han lo og sa at det var en misforståelse, at han bare fotograferte produkter for å sammenligne priser senere. Jeg trodde på ham uten å stille spørsmål. Neste morgen ringte Henrik og sa at han kom tilbake tidligere fra Bergen, at han savnet meg og ville hjelpe meg med de siste forberedelsene. Magen min snudde seg ved å høre stemmen hans, den stemmen jeg elsket, som nå hørtes ut som en fullstendig fremmed. Jeg sa at alt var bra, at vi skulle ses når han kom. Jeg la på og gråt en gang til. Da Henrik kom hjem den ettermiddagen, fant han meg, Ingrid, Thomas og 2 andre politimenn i stuen. Uttrykket i ansiktet hans gikk fra forvirring til panikk på sekunder. Han visste nøyaktig hvorfor politiet var der. Han prøvde å nekte i begynnelsen, sa at bildene var til et kunstprosjekt, at jeg overdrev. Men da politiet viste ham notatboken med notater og adresser, kollapset han. Henrik begynte å gråte, ba om tilgivelse, sa at han hadde et problem, at han trengte hjelp, at han elsket meg mer enn noe. Sa at han aldri hadde skadet noen fysisk, at det bare var bilder. Bare bilder. Som om det gjorde alt mindre alvorlig. Som om å krenke personvernet og sikkerheten til hundrevis av kvinner var noe mindre. Jeg følte avsky. Avsky for ham, avsky for meg selv for å ha elsket noen slik. Politiet tok ham med til avhør. De sa at de ville kontakte meg for mer informasjon og at saken ville bli etterforsket. De ville prøve å identifisere kvinnene på bildene for å varsle dem. Da døren lukket seg bak ham, falt jeg ned på sofaen og følte som om hele livet mitt hadde vært en løgn. De påfølgende dagene var en tåke av smerte og umulige beslutninger. Jeg måtte avlyse bryllupet.
Ringe hver leverandør, hver gjest, forklare at bryllupet ikke ville skje uten å gå inn på detaljer. Møte skuffelsen og forvirringen i folks stemmer. Henriks mor ringte meg gråtende, sa at hun ikke visste noe, at hun var like sjokkert som meg. Søstrene hans sendte meg støttemeldinger, sa at de var på min side. Familien min var knust. Faren min ville gå etter Henrik. Moren min sluttet ikke å gråte, sa at hun burde ha lagt merke til noe. Men hvordan kunne de? Han lurte oss alle perfekt i årevis. Han var en mester i å opprettholde to parallelle liv, den perfekte forloveden og den hemmelige rovdyret. Det vanskeligste var brudeskylden. Den vakre kjolen, skreddersydd, som jeg hadde prøvd dusinvis av ganger med moren min ved siden av meg, smilende stolt. Jeg returnerte den til butikken, sammen med drømmene om et liv som aldri egentlig eksisterte. Eieren av butikken, en søt dame som hadde jobbet med meg i måneder, gråt sammen med meg da jeg fortalte en forkortet versjon av det som hadde skjedd. Jeg mistet over 50 000 norske kroner på kanselleringene. Noen ting var ikke RF under bordet. Men ærlig talt var pengene det minste av mine problemer. Jeg hadde mistet 5 år av livet mitt, min tillit til meg selv, min evne til å stole på andre. Hvordan kunne jeg begynne å date igjen når jeg ble fullstendig lurt av noen jeg sverget jeg kjente dypt? Henrik prøvde å kontakte meg utallige ganger. Sendte blomster, brev, meldinger. Sa at han søkte psykologisk hjelp, at han erkjente at han hadde en avhengighet, at han ville gjøre hva som helst for å få meg tilbake. Men jeg blokkerte all kontakt. Ingrid hjalp meg med å få besøksforbud. Jeg ville ikke ha noe mer med den mannen å gjøre. Politietterforskningen avdekket enda mer forstyrrende ting. De fant flere bilder på datamaskinen hans, organisert i detaljerte mapper. De oppdaget at han deltok i nettforum hvor man delte denne typen bilder, diskuterte de beste teknikkene for å fotografere kvinner uten å bli tatt. Det var et helt samfunn av rovdyr, og Henrik var et aktivt medlem. Flere kvinner ble identifisert på bildene og varslet. Noen bestemte seg for å anmelde. Andre var så traumatiserte av å finne ut at de var ute av stand til å prosessere informasjonen. En av dem kontaktet meg. Det var en ung kvinne på 24 år som gikk på samme treningssenter som Henrik. Hun sa at hun alltid følte at noen observerte henne, men aldri kunne bevise det. Å oppdage bildene validerte instinktene hennes, men fikk henne også til å føle seg krenket på en ubeskrivelig måte. Vi snakket i timevis og gråt sammen. 2 ofre for den samme mannen, på forskjellige måter. Saken fikk litt oppmerksomhet fra lokal media. De brukte ikke navnet mitt, men folk i nærheten visste. Jeg følte blikkene, medlidenheten, hviskingen. Noen folk hadde frekkhet til å spørre om jeg virkelig ikke visste noe, som om jeg på en eller annen måte var medskyldig. Dette såret meg dypt. Jeg begynte terapi for å håndtere traume og skammen jeg følte, selv om jeg visste rasjonelt at ingenting av dette var min feil. Jeg flyttet fra leiligheten vi delte. Jeg kunne ikke lenger være i det rommet uten å føle kvalme. Jeg bodde midlertidig hos foreldrene mine mens jeg lette etter et nytt sted. Det var et tilbakeskritt å flytte tilbake til ungdomsrommet mitt som 30-åring, men familien min ga meg støtten jeg desperat trengte. Rettsprosessen pågår. Henrik kan få opptil 3 års fengsel avhengig av hvor mange anklager som blir bevist. Karrieren hans er ødelagt, omdømmet hans ødelagt. En del av meg føler en mørk tilfredsstillelse med det. En annen del føler bare en enorm tomhet over den tapte tiden. Gradvis bygger jeg meg selv opp igjen. Jeg har begynt å fokusere på arkitekturarbeidet mitt igjen, noe som har vært terapeutisk. Å skape vakre og funksjonelle rom minner meg om at jeg fortsatt er i stand til å bygge gode ting. Jeg har gjenforbundet med venner som jeg hadde forsømt under forholdet.
Jeg begynte å gå fotturer i fjellene i helgene, og gjenvende uavhengigheten min og identiteten min utenfor å være noens forlovede. Jeg vet ikke når jeg vil være klar til å stole på noen igjen romantisk. Såret er fortsatt veldig ferskt. Men jeg lærer å stole på meg selv igjen, og stole på instinktene mine. Jeg lærer at jeg ikke var naiv eller dum, jeg var bare menneskelig. Rovdyr som Henrik er eksperter på manipulasjon. De studerer menneskelig atferd og vet nøyaktig hvordan de skal presentere seg som pålitelige personer. Det som plager meg mest er å tenke at hvis jeg ikke hadde snublet på den boksen ved et uhell, ville jeg ha giftet meg med ham. Vi ville ha fått barn til slutt. Jeg ville ha brukt tider av livet mitt med en mann som krenket personvernet til uskyldige kvinner som en hemmelig hobby. Flaksen, skjebnen, eller hva det nå måtte være, reddet meg fra en mye mørkere fremtid. I dag, 7 måneder etter å ha kansellert bryllupet, kan jeg si at det fortsatt gjør vondt dypt. Jeg har fortsatt mareritt. Jeg gråter fortsatt noen ganger uten noen åpenbar grunn. Men jeg vet også at jeg tok den riktige beslutningen. Jeg kunne ikke ha ignorert det jeg oppdaget. Jeg kunne ikke ha giftet meg med ham i håp om at han ville forandre seg, eller at han kunne løse problemene sine. Noen ting er utilgivelige og uoverstigelige. Jeg deler denne historien fordi jeg vet at jeg ikke er alene. Jeg vet at det er andre kvinner der ute som kanskje lever med menn som holder forstyrrende hemmeligheter. Stol på instinktene dine. Hvis noe virker galt, er det sannsynligvis det. Og vit at det å ha mot til å dra, selv når det virker umulig, selv når alle planene allerede er gjort, er alltid det riktige valget når din emosjonelle og fysiske sikkerhet står på spill. Livet jeg så for meg kollapset fullstendig. Men midt i ruinene finner jeg styrken til å bygge noe nytt, noe ekte, noe som virkelig er mitt. Og uansett hvor smertefullt denne prosessen er, vet jeg at jeg er på riktig vei. Hvis denne historien berørte deg på noen måte, hvis du har opplevd noe lignende eller kjenner noen som har gjort det, vet at du ikke er alene. Del historien din, søk hjelp, støtt deg på samfunnet ditt. Sammen er vi sterkere. Og hvis du vil fortsette å følge ekte historier som denne og være en del av dette samfunnet av gjensidig støtte, abonner på kanalen og aktiver varsler. Abonnementet ditt bidrar til å gi stemme til flere historier som